Den flyr. Ja, den ble borte sånn. Ser du det? Vi er på toppen! Ser du det? Joho! Der! Ser du den svarte der? Det er kamerabuksen. Så nå skal vi gå ned. Det er litt skummelt, men det er ikke skummelt for meg. Og det er kanskje litt skumlere for dere. Det er på grunn av dere har aldri gjort det før og blitt med meg. Så ja, så da går vi ned. Her er vi nede. Nå skal vi hoppe ned der. Er dere klare? Jeg har egentlig lyst til at dere skal se en gang, og så skal dere se på meg. Ok, da starter vi sånn først. Ok, dere ser skoene mine her. Nå skal jeg oppe dit. 1, 2. Det var gøy. Nå skal dere se på meg hoppe en gang. Ok, dere ser den her sånn. Den som i sted. Ok, 1, 2. Det var gøy. Ok, nå går vi igjen. Her er Torene. Hei, hei. Og der er det gigatroll. Neida, det er bare en gigatrerot. Det er furu. Ja. Det er et skummelt hus der bør prøve. Ikke? Ja. Det er huset til trollet. Trollet kommer om natta. Det er et hus der. Ja, det sa jo det. Det told you. Yeah, baby. Trollet, det er en sti her. Ja, jeg vet det. Skal vi gå den stien? Nei, vi skal ta en litt åpen plass her borte, som vi kan ta opp drona. Ok. Nå er vi snart fremme. Hæ? Nå skal vi sette opp drona. Ja! Det var gøy. Har du noen gang hørt hakkespetten en gang? Hør du den? Høres det ut som en bikkje? Trønne? Ja, Høres det ut som en bikkje nå, da? Hørte du det? klokka sitter oppi klokken og tre der oppe, ser du den? Den høyeste treet der som stikker litt ut for seg selv. Helt til toppen der sitter klokka. Ser du den? Svart der, fargen. Ser dere den? Dere fant en liten plass. Liker dere jordbær? Hvis dere går på tur sånn som vi gjør nå, så kan dere faktisk finne jordbær. Ikke sånn jordbær som... sommeren da. Ja, og noen ganger om høsten. Og så, ja, når du ser disse plantene, ser dere de? Og når dere ser de, så kan dere kikke under de og se om dere finner jordbær. Det er på grunn av det heter faktisk markjordbær. That was crazy!
Hør nå. Alle sammen, hør nå. Nå lager du levende her. Skal vi se. Kom hit med drona da. Nå skal vi sette opp drona. Ok, ser du det? Jeg tror det skal gå greit der. Sett en ende på kanten av veggen der. Der? Nei, rett der du står nå. Ok. Der er grav. Kom. Nå kan dere se drona alle sammen. De tror det er en hund. Ja. Hallo! Ser dere drona, den flyr! Yay! Hallo! Der drar den! Ha det! Ok, ses til neste video. Ha det! Ses til neste video med drona. Helt der oppe. Kan du høre den da? Ja. Ha det! Si ha det. Si ha det. Ha det! Til det.